Verden full av fantastiske underverker. Imponerende ingeniørkunst vi alle har sett og beundret. Men har du tenkt på at det også finnes underverker du aldri skal se I det hele tatt? For mye av den beste ingeniørkunsten I dag foregår under vann. Dypt under vann. Og her vi nordmenn blant de aller beste. Fremtiden byr på mange spennende utfordringer innen olje og gass. For å løse disse trenger vi nye hoder. Hoder som vil sette spor I historien. Norsk olje og gass. Vi bygger Norge fra bunnen.